Tusen takk. Takk, takk. Det er en fornøyelse. Og jeg ønsker dere velkommen rett hjemme igjen. Og i dag gleder jeg meg faktisk veldig for en helt spesiell gjest. En berømt pianist. Så... Jeg synes jeg dro kjensten på noe. Hva var det dette her skulle være? Det var Edvard Grieg sin amolte konsert. Ja, det var det. Hele. Jeg har øvd hele uka, jeg vet ikke. Du vet hva jeg foreslår? Ja. Du holder deg på kjøkkenet. Lager mat er det du kan, ikke det? Å, nå har han sagt det. Jeg skal lage mat, og det er ok. Ja. Du er sånn en god jente, du. Og nå skal Ivar få den, og så skal du få en spesialdring til deg. Se på den. Vær så god. Og du kan blåse på den i midten. Prøv å blåse på den. Prøv. Er ikke den fin? Vet du hva? Vet du hva? Det var så fint med å få klemme deg. Vet du hva? Vet du hva den drink heter for noe? Det er Evas orgelbrus, heter den. Ja, han er så omtenksom. Du har jo holdt et forrykende tempo, ingen kan få. Ja, jeg har det også, så det er vel... Hva er det de ringte på det, da? Ja, det er jo. Vet du hvor jeg har en kjempeoverforsakelse til, Eva? At du har en... Kjempeoverforsakelse, hva heter det for noe, Eva? Hva var det du sa? Overraskelse, det heter jeg. Overraskelse, heter det. Ja, vi har det. Utenfor døra der står en komponist, veldig berømt komponist, og vet du, han har et bestillingsverk til det, hva som jeg har bestilt. Du? Oi, det er for den, og det er litt for piano også, hei. Her kommer han, hei. Vær så god, se på det, du vet. Er det de som har bestilt romanse i X-mål for fiolin og kalver, fiolin og klaver, tilegnet Eva? Oi, det er det, men du må være stille. Det er hemmelig, ikke sant? Kom over her. Det er ikke noe, Eva. Du vet du hva. Er den ferdig? Den er delvis ferdig. Den vil si den er ufullstendig på mange måter. Ja, det er fint. Du kan se det her er både hvite og svarte tangenter til deg der. Ja, takk. Da kan jeg bare bruke det foreliggende tastaturet slik som det ligger der. Det kan du gjøre. Jeg har et spørsmål. Og? Kan man ta denne tonen på fiolin? Jeg kan prøve, ikke sant? Nei, det går ikke det. Ja. Kan du ikke slakke litt på strengen? Slakke litt? Jeg kan prøve, vet du. Nei, det var ikke pent. Kan du ikke flytte den mot litt høyere opp, da? Sitter litt hardt. Men du, fortell meg, hvordan begynner den melodi der? Ja, første sats foregår i Evas hjem, tidlig på morgen. Hun sitter i morgenkjole, blomstret til skjønn morgenkjole. Omgitt av morgendis. Plutselig så får hun en ubehagelig idé. Jeg må gå på skolen og undervise. Så marsjerer hun av gårde. Eva går til skolen. Spør om hun er glad. Eva, han spør om du er glad. Er du glad, Eva? Ja. Hun sier hun er glad. Hun. Ja, da kommer det et ganske mistrøstig tema. Hun slutter kirketonalt på en måte, og så begynner undervisningen, men hun tripper jo så glad og går i den nye kjolen sin, som hun har fått av rektor ved en høytidlig anledning. Og så... begynner selve undervisningen med elevene. Skalaene bak frem. Og her kommer det inn et litt modernistisk avsnitt. Det er nemlig en mann med kompressbor utenfor vinduet. Og da har jeg notert her i partituret Mixmaster kommer inn. Det har jeg ikke, men du, tror du at du kan bruke den her som jeg har, da? Ja, hvis du bruker det på en verdig og diskret måte. Jeg skal prøve det, jeg. Ja, undervisningen fortsetter, men til slutt blir Eva rasende. Hun kaster eleven ut av vinduet.
fløy en liten blåfugl gjennom vinduet med et brak. Ja. Så går hun hjem. Eva går fra musikkhøyskolen og spør om hun er glad. Oh, Eva, han spør en gang til om du er glad. Er du glad? Jo da. Ja, du er litt glad. Bare, men du er bare litt glad nå. Så kommer hun til den vidunderlige slottsparken. Vindsuset på en måte, og så faller hun for fristelse til å dyrke hobbyen sin, og det er treklatring. Hun klatrer opp i en svær eik som et bittelite ekorn. Hva er det ekorn det? Ja, men de får ikke til ekorn på den, vet du. Ja, men da må vi flytte den tonen oppover, for det var på fiolinen jeg hadde tenkt. Men nå skal hun hjem og spise middag. Og vet du hva? Tror du at du kan skrive en liten flambering på notat? Ja, jeg har to musikalske alternativer. Valget står mellom blodpudding, og det er dette temaet. Riktig, riktig blodfullt og heftig på en måte. Men slik som det hele har utartet seg den dagen, så vil hun ha biff. Og det har vi dette temaet her. Var det ekorn igjen der nede? Ja, ettersom tingene har utviklet seg, så har jeg fått forståelsen at jeg må skrive mer idiomatisk for fiolinen. Eva, vet du hva jeg begynner å forstå musikken når jeg hørte ekorn i klaveret? Ja. Vet du hva han skal skrive for meg? Han skal skrive noe idiotisk for fiolinen for meg. Ja, det greier han sikkert. Ja. Har de et lite stille øvingsrom hvor jeg kan avslutte den idiotiske komposisjonen? Ja. Du, vi kan gå på vinkjeller og vi skrive videre. Takk til. Hei, Eva. Hei, Eva. Og her kommer Jean-Claude. Vet du hva, Ivar, hvis Maurice Chevalier hadde vært her nå, han hadde tatt med Eva på hvit hest og reist til paradis med henne. Og hun er så nydelig, vet du. Ja, visst. Men du, jeg har ikke... Jeg trodde du hadde lagt bort den igjen nå. Og jeg har ikke lagt så mye mat i dag, så kan vi gå på pianobar? Ja. Det er en god løsning. Kan jeg få være med å spille til den? Vi skal spille den en gang og synge den en gang til. Da vil vi ha med publikum her. Men først så skal vi si at neste lørdag så er det Erik By som skal rett hjem. Og så må vi dele ut premier. Bare forsyn dere der oppe. Vær så god. Takk.